Hej och varmt välkomna till detta webbinar. Här kommer vi berätta lite kring våra nyutvecklade moduler OpenGov Cases and Documents. Ni kommer vara varmt välkomna att ställa frågor i chattfunktionen under webbinariet. Den är markerad med F och S om ni har samma version som jag har. Så ser vi alla frågor som kommer in och vi hoppas att det kommer mycket frågor såklart. Vi kommer försöka svara på alla frågor under den här timmen och de vi inte kan svara på kommer sammanställas av oss och skickas ut till alla. Webbinariet kommer spelas in och vi kommer dela den här inspelningen med er senare och vi ber ödmjukt att ni får verkligen dela den om ni vill och ni får gärna svara på enkäten som också kommer skickas ut till er. Under den här timmen så kommer vi prata både svenska och norska. Men texten kommer vara på engelska och det ser vi som att det kommer kunna vara ett stöd för er ifall det är något av orden som inte riktigt stämmer överens på respektive språk. Vi som presenterar det är jag. Lisa Svensson. Jag jobbar i Stockholm i Sverige och har många svenska kunder. Och så är det min kollega Mårten Lerfald. Han är product manager och jobbar över hela Norden. Så att han täcker både Norge och Sverige. Som en liten agenda kommer vi först ha en introduktion. Innan vi går vidare och fördjupar oss i de olika passen. Vi kommer få en demo av Mårten. Vi kommer också få lite säljinformation. Och vi kommer också titta på vad nästa steg är i den här utvecklingen. Och självklart gå igenom frågorna som har kommit. Så. 360 OpenGov Cases and Documents. Gör det möjligt för dig att publicera offentlig information om ärenden och dokument samt publicera filer från ärendehanteringssystemet Public 360, plan och bygg och e-arkiv 360. Allt i samma portal. Genom att utöka de lösningarna som du kan publicera ifrån gör vi det möjligt att publicera mer information än tidigare. Vi gör processen mer effektiv. Och användarvänlig för allmänheten vid tillgång till informationen. Det nya sättet att sätta upp publiceringsregler gör både tid att publicera snabbare. Men det låter också dig att ha en effektiv kontroll. Tillsammans kommer det här hjälpa dig att bli mer transparent. Vilket är en av de viktigaste faktorerna i en demokrati. Och den här utvecklingen av nya OpenGov 2.0, den pågår. Under denna sessionen får du status och insikt i arbetet av den här nya modulen OpenGov Cases and Documents. Och den kommer att ersätta våran tidigare Public Journal för publicering av olika cases och dokument. Och varför ska du då delta, tänker man? Ja, vi ser det som att webbinariet är intressant om du till exempel vill göra information om ärenden och handlingar tillgänglig för allmänheten på nätet. Om du vill minska antalet begäran om att få öppenhet och en allmän insyn. Och hur den nya publiceringslösningen kan bidra till en ökad transparens. Om du vill veta mer om det, ja, då ska du stanna kvar. Varför utvecklar vi om vi redan har en lösning och förnyar den här publiceringslösningarna? Ja, det är också någonting som man kan undra. Men transparens och öppenhet, återigen, det är ju en av hörnstenarna som vi verkligen vill luta oss på och hjälpa demokratin att använda sig av. Våra befintliga lösningar, de är snart 10 år gamla och det resulterar i att de använder en gammal exportklientmetod.
Det är dåligt för slutanvändaren. Det resulterar i olika processer för kvalitetskontroll och det är också tidskrävande. Publiceringen tar längre tid. Det går heller inte att begära åtkomst direkt från publiceringslösningarna i dagens lösningar och det är någonting som vi kommer ändra framöver. Sen är det här med sökfunktioner. Det har verkligen exploderat på sistone. Och den befintliga lösningen har inte tillräckligt med avancerad sökfunktion. För journalister till exempel. Och det ger då inte heller tillräckligt med information om politiker som vill ha publicering. Eller om det finns politiker som vill publicera saker och ting. Eller vill delge saker till allmänheten. Eller Mårten, vad säger du om det här modulsystemen vi tar fram? Jo, tack. Jag kan gå över till nästa slide. Så jag tänkte att si lite om kontexten av de nya OpenGov-lösningarna. Så Lisa nämnde ju allerede att vi gör det här för att skapa mer demokrati, vi har stötta demokratiet, vi har att tillby en lösning som tillbyr mer öppenhet då. Och det är ju inte bara så att publiceringslösningar i sig själv gör till att man har mer öppenhet. Det är ju ett så kallat modulökosystem. Så alla dessa modulerna som vi tillbyr, de jobbar ju samman för att kunna tillby en så öppen lösning som möjligt då i förhållande till insyn och publicering. Så exempel på det är ju moduler som man brukar i kombination då är ju bland annat Information Act Request eller insynsmodulen, expedering, olika integrationer mot offentliga register som inbyggerregister, men också andra interna moduler som File Viewer för visning av filer eller sladding eller maskering av filer då. Så vi kan ta nästa slide. Så här är egentligen bara en exemplifiering av detta. Så den här modellen baserar sig huvudsakligen på en publicering, alltså efter publiceringen är gjort. Men igen så är det många moduler som man benyttar i förkant. För exempel vill Archive Inspector, hvis man benyttar det, bidra till ökt kvalitet och kontroll i förkant av publicering. Board and Cancel, eller møtemodulen vår, benyttes jo blant annet for å kunne publisere møtedata ut. Også ulike integrasjoner som man benytter i forkant, for eksempel import av skjema, som også er en del av en annen type innsynsløsning. Men når et dokument er publisert på OpenGov, så kan det jo hende noen ganger at ikke det dokumentet er offentlig tilgjengelig. Det finnes kun metadata om dokumentet. Det står kanskje at det er unntatt offentligheten. Da har man jo muligheten til å i dag og i også den nye løsningen skru på slik at man kan da søke om innsyn eller begjære innsyn i et dokument. Og hvis man da bruker den interne modulen Information Act Request eller innsynsmodulen, da har man et par valg. Man kan da enten opprette det manuelt, eller man kan via en utvidelse av den samme modulen, bruker det som vi kaller for e-mail scanner for å automatisk opprette innsynsbegjæringssak eller ærende. Videre da, når man går inn i prosesseringen av, eller saksbehandlingen av den innsynsbegjæringen, og skal fatte et vedtak, så benytter man andre moduler i tillegg, som for eksempel File Viewer, igjen for maskering eller sladding av filer. Og så kommer man dit at man skal ekspedere det svaret til innsenderen, den som begjerte innsyn. Så da bruker man da andre moduler igjen, som dispatch eller ekspedering, men også ulike innbyggerregistre, for å igjen kunne finne igjen den personen og finne korrekt kontaktopplysninger. Igjen også er det slik at en sånn innsynsbegjæringsprosess kan jo selvfølgelig splitte seg i to deler. Den som søker om innsyn kan få innsyn kun for seg selv, men det kan også hende at man i tillegg ønsker å endre på klasseringen av det dokumentet i hele tatt. Altså, man kan ha en beslutning der man sier at dette dokumentet skal være
tilgjengelig for allmennheten, kanskje i en maskerad eller sleddet variant da. Og med de nye løsningene så det allerede her en synergi da, at hvis man gjør den endringen allerede i den modulen, og den nye publiseringsløsningen satt opp slik, så kan det dokumentet automatisk gjøres tilgjengelig når det vedtaket fattes for allmennheten. Så da trenger man egentlig i teorien på enkelt område kun å behandle en innsynsbegjæring en gang. Så det kan være positivt. Lisa, neste slide, takk. Men hva er det egentlig vi snakker om her? Vi snakker om nye løsninger. Så for å gi dere litt ekstra kontekst, da, så tenkte jeg å vise dere en modell over de eksisterende løsningene vi har, og hva fremtiden bringer. Så i dag har vi egentlig fire forskjellige publiseringsløsninger, som da publiserer fra to produkter, og alle disse har forskjellige prosesser og konfigureringsrammeverk knyttet til seg. I den nye løsningen så velger vi å gå litt bort ifra det. Vi ønsker å samle alt sammen ned. Det gjør det lettere for innbygger å forholde seg til når alt er publisert på en plass. Så vi ønsker å gå fra å ha en publiseringsløsning, og da utvide også fra hvor vi publiserer fra. Så da utvider vi fra to til tre produkter egentlig, så Public 360, eArchive 360 og Planable 360. Og innenfor der så har vi valgt å splitte det i to moduler da, så den ene delen er OpenGL Cases and Documents, som da egentlig tar som høyde opp, på en måte overta etter webdiariet, Public Journal og OpenGL Cases. Som man ser av den modellen så går de to radene inn i OpenGL Cases and Documents. Den andre modulen da blir 360 Boards and Meetings, som overtar for den gamle 360 OpenGL Meetings. Og her vil vi gjøre utvidelser som Lisa også nevnte om. Vi vil gjøre utvidelser relatert til publisering av informasjon fra politikere blant annet. Men det vi ønsker å gjøre her, kort sagt, er å gjøre det lettere for innbygger, men også lettere for forvaltningen og egentlig gjøre konfigurering og vedlikeholde dette fra dag til dag. Så samle alt på ett sted, tilby mer muligheter for publisering, for å si mer åpenhet. Også samtidig gjøre det mer effektivt og forutsigbart for virksomhet som gjør publisering. Så kanskje vi skal ta neste slide. Som dere har hørt så nevner vi også OpenGL Boards and Meetings her. Denne presentasjonen eller webinaret handler mest om OpenGL Cases and Documents, selv om vi kommer til å på en måte, siden vi er så tett flettet sammen i og med at de ligger i samme publiseringsløsning, så nevner vi på en måte begge produktene eller modulene litt om hverandre. Jeg vil bare si at primært nå så fokuserer vi på OpenGL Cases and Documents, men dette er et kjernbilde som viser hvordan frontpagen til den nye løsningen vil se ut når begge moduler er installert. Da har man valg på toppen her som illustrerer at man har muligheten til å se både Boards and Meetings informasjon særskilt ved å gå via de linkene, men også illustrerer det at på fortsiden så har man muligheten for å både se saker eller ærende, dokumenter, informasjon om politikere, informasjon om utvalg, informasjon om møter. Så det bare illustrerer at alt aggregeres til ett view da, og så er det, skal vi gå litt nærmere inn på det senere, hvordan løsningen faktisk ser ut. Så vi kan, jeg kan si det før vi går videre. Vi har jo kalt dette her for OpenGov, og vi har alle de produkter som heter OpenGov, men vi har også produkter som heter Public Journal eller WebDiary. Det vi velger å gjøre nå er å på en måte samle alt sammen under en paraplybenevning da, som er OpenGov. Vi har valgt å fokusere på det, for det er vårt mål, å skape en mer åpen og transparent forvaltning. Så med dette så vil vi fortsette å bruke det begrepet, og kort fortalt, det betyr OpenGov er en forkortelse for Open Government. Yes. Før vi går inn på den funksjonelle demonstrasjonen og løsningen, forklaring og demonstrasjon, så tenkte jeg å bare ta et par ting helt fra starten på det praktiske, som sikkert mange lurer på.
Og først på det handler om når vi kommer til å slippe denne nye funksjonaliteten. Vi kan ikke være veldig spesifikke akkurat nå. Vi midt under utvikling, så ting kan skje. Men det vi sier så langt at estimert slipp av OpenAI Cases and Documents, da med publisering fra Public 360, ser vi på mot slutten av Q2 2024. Estimert release av OpenAI Boards and Meetings, det vil si møteinformasjon, fra Public 361, har vi estimert til Q4 2024. Og når det kommer til publisering til OpenAI Cases and Documents fra Plan and Build og e-arkiv, så ser vi på rundt Q1 2025. Men dette er også ting som kan endre seg, som jeg sa, så her vil vi på en måte holde dere, våre kunder, oppdatert på den nyeste utviklingen, rett og slett, i forhold til datoer og så. Videre så er det viktig å informere om hvilke versjoner man må være på for at den nye funksjonaliteten skal være tilgjengelig. Og det vi har landet på er at du må være på siste versjon. Kort fortalt så betyr det at man må være på versjon 5.18. LTS, det er kanskje et nytt begrep for mange, men det betyr long term support, så den siste versjonen av 5.18 som vi støtter, eller som vi oppdaterer på. Og den andre, selvfølgelig litt mer selvforklarende, er Public 360 Online, altså den siste online versjonen. Versjon 6, mange kaller den det, den heter egentlig Public 360 Online. Og da både for online customers og for on-prem kunder. De markedene vi jobber mot nå er primært Sverige, Norge, Danmark og Finland. Og når det kommer til drift av denne tjenesten, det vil si ikke Public 360, men selve portalen som vi snakker om i dette webinaret, så er det primært Public Cloud, Azure Public Cloud, vi tilbyr, men vi tilbyr også Domestic Cloud, hvis det er gode grunner for det. Og da ønsker vi jo da også selvfølgelig å gå i dialog med kundene våre om det. Og det skal også sies at vi vet at på litt lengre sikt så må vi melde end of life av de eksisterende modulene vi har for OpenAI Meetings, OpenAI Cases og Public Journal. Men her er vi litt i planleggingsfasen. Her er vi litt, ser litt på liksom, hvilke kunder er på hvilke versjoner, og så skal vi prøve å lande på en beslutning som passer bra både for våre kunder og for oss. Så her kommer det mer informasjon etter hvert som vi går videre. Så da tror jeg vi kan ta neste slide og hoppe over i litt mer hands-on denne løsningen. Så nå er vi over på den funksjonelle gjennomgangen av 360 OpenAI Cases and Documents. Vi kan gå toppe til neste slide. Det vi har fokusert på når vi har jobbet med designet til den nye publiseringsløsningen, så ble det veldig tydelig for oss at vi måtte se på det, eller det hjelper oss veldig å se på det som et konsept basert på, bestående av tre deler egentlig. Så de tre delene representerer de områdene vi ville fokusere mest på. Og den første av de er, vi har allerede vært litt inne på det, men det handler om å modernisere og sørge for at man får et fleksibelt brukergrensesnitt, det vil si modernisere look and feel. Som sagt, 10 år gammelt, det er på tide å gjøre få et ansiktsløft, men også støtte for flere bruksområder senere. Det er også en teknisk aspekt ved det. Det neste steget er og se på dette vi kaller for regelbasert publisering. Det vil se på, i dag så ser vi jo for så vidt at det har vært veldig fragmentert. Siden vi har 4 forskjellige publiseringsløsninger, så er det 4 forskjellige måter å publisere på. Så vi måtte se litt på, prøve å gjøre dette mer effektivt for brukerne. Og det siste punktet er kontroll før publisering, det vil si sørge for god
kvalitet da, før man eventuelt publiserer. Og det henger egentlig litt sammen med publiseringsreglene som jeg kommer tilbake til etterpå. Så i de neste slidene vil vi gå dypere inn på disse områdene, så kommer jeg til å avslutte med en demo etterpå, der vi tar for oss hvert enkelt område i demoen, rett og slett. Så på det første punktet, moderne og fleksibelt brukergrensesnitt, her er det jo slik at vi har gamle løsninger i dag, så vi må gjøre de klar for fremtidige utvidelser, både funksjonelt og teknisk. Det vil si at vi kan i produktutviklingsprosessen vår kunne ta imot nye ønsker og legge til rette for at det faktisk er mulig å implementere i den nye løsningen. Det kan være så enkelt som å støtte et nytt språk på siten, legge til det klassiske eksempelet nynorsk på norsk, eller det støtter vi i dag, men bare som et eksempel, eller samisk for eksempel. Man har det tekniske grunnlaget for å legge på ny funksjonalitet. Så har vi sett på det med oppdatere og modernisere grensesnittet. Da har vi gjort en del undersøkelser med brukere og flere brukergrupper. Da. Så både dere som kunder som kjenner fra et publiseringsperspektiv, men også fra typen innbygger og også da de med litt mer avansert behov, som for eksempel journalister. Så vi har prøvd å se på dette som en helhet, og prøve å legge til rette for flere bruksscenarioer, eller for flere brukergrupper, rett og slett. Vi har også sett på dette med konfigurering. Ofte så ser vi det i dag, at konfigureringen av løsninger for å komme opp på et design, altså når man har en publiseringsløsning, så ønsker man også å tilpasse den slik at den passer sin egen designprofil. Og her ser vi at de dagens løsninger er litt for tungvint. Enten så må Tieto Edry gjøre konfigurasjonen for dere, og da blir vi en flaskehals. Eller så er måten man gjør det på såpass tungvint at det er vanskelig for brukeren å forholde seg til det. Man har ganske teknisk kunnskap for å gjøre det. Så det vi har sett på her er å gjøre det mer fleksibelt for dere, rett og slett. Legge til mer muligheter i administrasjonsportalen, slik at man kan endre ting som fonter, logo, farger, tekster, ledetekster, språk, synlighet av faner, med mere. Det gleder jeg meg til å vise dere etterpå. Ja, som sagt, jeg nevnte dette med avanserte brukere, men vi ønsker å legge til mer avanserte søkealternativer. For noen av de publiseringsmodulene vi har i dag, igjen, Lisa nevnte dette i stad, men WebDiary og OpenGo støtter for eksempel OpenGo Cases og Meetings, støtter ikke muligheten for å søke om innsyn dersom noe er unntatt offentlighet. Noen av disse modulene mangler også muligheten til å vise at noe er unntatt offentlighet. Så det er noe vi ønsker å gjøre bedre. Vi ønsker også å se litt på å legge til snarveier knyttet til søk, eller ofte besøkte elementer, så at man lett kan få opp snarveier på siden til ting som er av høy offentlig interesse. Og det skal jeg vise dere litt om etterpå. Sist men ikke minst ønsker vi å på en måte ha en sømløs brukeropplevelse. Vi går jo fra fire forskjellige produkter med litt forskjellig bruksområde, men veldig overlappende, til å samle alt på ett sted. Og ved å samle det på ett sted, så kan man oppnå litt mer sømløs brukeropplevelse. Så for det første så er alt på ett sted, og man henter ut mer data ved at man for eksempel kobler på e-arkiv. Men også det med å navigere mellom dem. Så hvis du er i konteksten av et møte eller en politiker, eller du starter med en klassisk postliste, så kan du alltid bla deg inn og ende opp i et møte, for eksempel. Da. Litt avhengig av konteksten. Men det kan være veldig fint for sluttbrukerne, for da gir det et større bilde av sakskomplekset. Så det gir merverdi for sluttbrukeren. Og da tror jeg vi kan gå til neste slide. Det neste vi så på konseptet, eller neste sted, delkonseptet av det større konseptet, er regelbasert publisering. Så her har vi egentlig da sett på en måte å publisere på som er nærmere det vi har allerede i dag med OpenGov, det vil si en automatisert publisering.
Men i tillegg til det så ønsker vi også å se på hvordan man konfigurerer løsninger i sin helhet. I dag så er det som sagt innenfor ett av disse produktene så er innstillingene fragmentert. Men også hvis man har alle fire så, eller alle tre, så er det enda mer fragmentert. Så vi ønsker jo egentlig da å samle alt på ett sted, slik at det blir lettere å konfigurere. Men også mer tydelig for ettertiden hvordan det er satt opp. Man kan gå inn og sjekke det og få et raskt oversikt over hvordan fungerer det her egentlig. Og sist men ikke minst få en ensartet måte å publisere på tvers av for eksempel Public 360 e-arkiv og Plan & Build. Den nye løsningen baserer seg derfor på at man setter opp et sett med regler i 360. Det er et av de tre hovedproduktene. Og så er det jobber som kjører i bakgrunnen som håndterer at riktige flagg blir satt på hvert enkelt element. Hvorvidt det skal publiseres nå, publiseres senere, avpubliseres og så videre. Så fungerer løsningen slik at den egentlig basert på det henter kun ut det som er da godkjent for publisering i henhold til regelsettet. Nå har jeg jo nevnt at det her er automatisk publisering. La oss være ærlig, ingen er 100% i kontroll over dataene som ligger i 360, så det er alltid behov for en dobbeltsjekk før det publiseres. Så det vi også støtter i dette er å ha både forsinkelse, som man er kanskje vant med fra andre publiseringsløsninger, at når innslagskriterier for å publisere er møtt, så kan man definere da, si et par dager eller en uke, slik at man har muligheten til å catche opp og gjøre en vurdering og endringer før det publiseres. Vi har også gått et skritt videre med det vi kaller manuell publisering. Det skal jeg vise dere litt mer av etterpå. Det er en mulighet for å ha automatisert publisering, men fortsatt bare ha mulighet for å følge opp. En positiv synergi med å ha automatisk publisering er jo at man har egentlig ikke behov for republisering eller avpublisering dersom noe er feil. Det følger de samme reglene i 360, og så følger publiseringsrammeverket for å oppdatere de korresponderende flaggene, slik at hvis noe har vært publisert før, men endrer en status slik at det ikke lenger er tillatt for publisering i henhold til reglene, så oppdateres de tilhørende publiseringsflaggene slik at det ikke lenger er tilgjengelig på den publiserte i plattformen eller publiseringsplattformen. Så det tror vi også gjør det en god del enklere for forvaltningen, for da slipper man å gjøre et ekstra steg. Hvis noe har gått galt, så trenger man bare endre på kildene egentlig, og ikke gjøre noe mer. Vi har også lagt til selvfølgelig, det bør nevnes at det er fortsatt støtte for å kunne bestemme om man vil publisere metadata eller kun filer. Vi har også sett litt på å granulere det enda bedre, sånn at man har en kombinasjon. At for noe så publiserer man filer, og for noe annet så publiserer man ikke filer. Så det er også en forbedring. Da tror jeg vi kan gå til neste slide. Så det neste konseptet, det handler om kontroll for publisering, og her er det ikke alt vi kan røre når vi jobber med publiseringsløsning, for det er så mye som skjer før. Det er egentlig hele på en måte livssyklusen til et dokument eller en sak i Public 360. Det er jo hele den livssyklusen at på en måte man har behov for kontroll eller støttefunksjoner for å sørge for god kontroll. Så her gjøres det mye allerede i andre kontekster internt i 360. Vi kan nevne Archive Inspector, vi kan nevne andre konsulentrammeverk som vi jobber med, blant annet. Men det vi har sett på her er, vi vet at de skjermbildene og prosessen med å kvalitetssikre data før det publiseres, altså den nærmeste kvalitetssikringen man gjør rett før en publisering, der er det noen utfordringer. Vi har hatt flere discoveries på tvers av produktteamene der vi har sett det samme, og vi har prøvd å ta til oss den informasjonen som best kan, og har sett på et nytt publishing dashboard, som vi har kalt det, publiseringsskrivebord, der
Og igjen tilbake til denne manuelle publiseringen jeg nevnte i stad, der det er en mulighet for at alt som møter kriterier for publisering, men er sagt at skal innom denne manuelle publiseringssteget, havner. Så i denne arbeidslista havner alt som skal publiseres, men som likevel trenger en, definert at trenger en ekstra kontroll. Og her har vi da egentlig prøvd å se litt på hvilke behov man har for hvilke metadata som skal være synlige, og hvilke metadata som skal være synlige i kontekst av hverandre, for eksempel sakstitler og dokumenttitler, at de ikke sammen utgjør, gir noe mer info enn hva man for eksempel ønsker å gi. Det var bare et kort eksempel. Vi har også sett på hvilke funksjoner som skal være tilgjengelige, at man kan jobbe stort sett i den lista uten å hoppe over i andre grensesnitt, så at man kan endre titler, endre skjerming, endre metadata på kontakter og så videre. Så det er en valgfri funksjon, men det er noe vi jobber med et separat skrivebord for det, som da kan brukes sammen med den konfigureringen vi har. Ok. Da tror jeg vi kan gå over til neste slide og min demo, så da skal jeg ta over skjermdeling. Der håper jeg alle sammen kan se. Jeg kommer til å holde presentasjonen eller demoen lik som de tre konseptene, så vi kommer til å se på publiseringsløsningen først og deretter konfigurering av publiseringsløsningen, så kommer vi til å se på publiseringsreglene og til slutt på dette publiseringsdashboardet. Så det dere ser her er egentlig forsiden på publiseringsløsningen. Som dere ser her nå, så har den en veldig lik grafisk profil som Tieto Eddy har. Den bruker den her lilla fargen vi er kjent for og har vår logo, men det med hensikt, det kan bare vise at denne her kan konfigureres i henhold til vår løsning, men mer om det etterpå. På toppen her så ser man hvilke funksjonsvalg man har, altså man har hjem som tar deg til første siden, som egentlig er det primære området på siten. Det er her alt som publiseres aggregeres opp, så hvis det er data fra Public 360, e-arkiv eller Plan & Build, så havner det i den samme listen. Hensikten med det er at sluttbrukeren eller innbyggeren bryr seg ikke hvor dataene kommer fra, annet enn at det kommer fra denne kommunen eller denne offentlige etaten. Så alt aggregeres opp her. Man har ulike valg på toppen her for å navigere til litt spesifikke funksjoner som vi kommer til etterhvert. Man har også muligheten til å bytte. Morten? Ja. Det er noe krøll her dessverre. Jeg får ikke vist selve skjermen ser ut som. Litt øyeblikk skal vi se om jeg får. Jeg prøver å dele på nytt. Ja, gjør det. Takk. Nå tror jeg det. Kan dere gi en tommel opp hvis det fungerer? Ser det bedre ut nå? Det ser bra ut fra min side i hvert fall. Ok, da hører vi det i chatten hvis det ikke fungerer. Det dere ser her er publiseringsløsningen slik den ser ut. På toppen her så har man disse funksjonene jeg snakket om, med mulighet for å bytte språk. På midten her så har man primære søkeområdet, hvor man kan søke etter, altså man kan angi et søkeord. Og da vil det søke på tvers av disse tre løsningene, men også ja, for disse feltene som er tillatt for å søke. Og så har man også et litt mer avansert søk her, hvis man søker spesifikt etter tittel, sender og avsender, eller sak eller dokumentnummer. I tillegg så har man en seksjon under her, primært da på begrensning av tid, 24 timer, siste 7 dager, siste 30 dager, og en mulighet for å filtrere på disse elementene, så om det skal kun vises sak, kun vises dokument, eller begge deler. Og som dere også kanskje så planlegger vi jo når man har installert meetings-modulen, så er det jo møter
utvalg politikere her i tillegg, og da vil det fungere likt. I tillegg så har vi en muligheten for å aktivere og deaktivere det vi kaller for sånn snarveier egentlig her. Her kan man da legge til en link til egentlig hva som helst, men det kan være en link tilbake på siten, så det kan være et ærende eller en sak med som mange har interesse av, så kan man legge til en hurtig link direkte. Man kan også, vi jobber også med å få til slik at hvis man fyller ut et søk med flere kriterier satt, så kan man lagre det søket, slik at man da kan legge opp en sånn hurtig link til et spesifikt søk da. Så for eksempel, hvis man gjør sånn her nå, så får man en klassisk postliste, men man kunne ha laget en postliste eller en saksliste der man kun ser for eksempel byggesaker, for eksempel, hvis man kun ønsker det. Så det er noe vi jobber med, og det kan skrus av og på. Og da har jeg allerede introdusert den neste delen her, som er den litt mer avanserte filtret. Så dette, de fleste brukere, innbyggere, er jo egentlig mer interessert i å kanskje søke etter seg selv, eller kan et saksnummer, eller et emne de søker etter her oppe, og vil mest sannsynlig finne det igjen. Men mer avanserte brukere vil kanskje gå inn og være litt mer spesifikk med måten de utfører søket på, slik at de kan for eksempel spesifisere avdelinger, kategorier, dokumenttyper og så videre. Og velge også hvilke datofelt de ønsker å filtrere på. Det neste vi ser er resultatlisten. Og akkurat nå så viser jeg kun dokumenter, men vi kan egentlig vise begge deler. Her ser man egentlig alt liggende nedover her, og det er sortert etter det nyeste publisert, og det kan selvfølgelig også endres med disse kriteriene, men også i listen selv. I denne så har man muligheten til å utvide for å vise mer informasjon. Her er et avskjermet dokument, så her ser man ikke så veldig mye, men jeg kan finne et dokument som er mer åpent. Kan man se informasjon, typ klassiske metadata som er forventet at man publiserer fra det dokumentet, også filene. Man har også muligheten til å dele og kopiere lenker direkte til det hvis man ønsker å dele det med noen andre. Det er den samme funksjonaliteten man kan bruke hvis man skal lage en sånn snarvei, for eksempel. Fra denne visningen så kan man hoppe videre rett inn på dokumentet. Da ser man stort sett det samme, men også en knytning til saken. Man kan også navigere til saksview og se alle dokumentene i saken. Det er ikke så ulikt det vi støtter i dag i publiseringsløsningene våre. Det er litt i en bedre look and feel. Så her kan man se. I tillegg til det så har man muligheten til å søke om innsyn, enten fra saksvisning, dokumentvisning eller fra primære resultatlisten. Da oppdateres det på toppvalget her, som da begjærer handling, be om innsyn og så videre. Da er det her ganske kjent for mange som bruker har innsynsfunksjonaliteten skrudd på i hvert fall. Da har man muligheten da for å ha en sånn for å samle alle dokumentene før man sender det inn, rett og slett. Og her har man et par valg, og dette kan også konfigureres for så vidt, men valg i forhold til hvordan man som søker ønsker å motta svar. Så her kan du egentlig bare sende inn en og velge e-post som svarmekanisme, og da ser det slik ut. Det skal sies at vi jobber med å gjøre det konfigurerbart for dere som bruker det, om dere vil tillate å ha med en kommentar her, og også om man skal kunne tillate å søke om innsyn uten at man faktisk har valgt et dokument. Dette for å da støtte innsyn i emnet, for eksempel. Gjøre en mer generell innsynsbegjæring på en større ting. Men vet jeg så at dette er veldig kontroversielt, så vi har også ønsket å legge inn funksjonalitet for å skru av og på den funksjonaliteten i administratoren. Det neste vi har er muligheten for å, eller en separat om løsningen
side, hvor man da kan konfigurere sin egen tekst, titel, og så ha dette slike frequently asked questions, spørsmål og svarbokser, rett og slett da. Og dette kan også selvfølgelig konfigureres sånn at det er ulikt for norsk, svensk og eller alle språkene man har lagt til egentlig. Ok. Som dere ser her så oppdateres bunnteksten også basert på de valgene man har gjort på språk da, så alt dette er konfigurerbart. Se at vi har litt dårlig tid, så da hopper jeg egentlig videre til den andre biten som er administratordelen av publiseringsløsningen. Da skal jeg bare logge inn her. Som dere ser så er den bak en innlogging, og det er jo positivt. Og slik den fungerer så er det sånn at man har, når en løsning har blitt satt opp for dere, så vil de opprette den første brukeren for dere, og så kan dere opprette nye brukere selv. Og da opererer vi med noe nytt, men da er det brukerprofiler. Så da har vi brukeradministrator som da har tilgang til det menyvalget her og den listen vi ser. Så da kan den personen opprette nye brukere og gi de nye roller. Den andre rollen vi har er designadministrator, som da har tilgang til disse valgene som vi skal se nærmere på. Jeg skal bare nevne at vi også ser på muligheten for å ha rapporter knyttet til denne løsningen, og da vil det være aktuelt å ha en egen rolle for rapporter også. Når du har logget inn, så ser du altså at jeg har en kombinasjon av begge roller, og da ser jeg egentlig hele listen til venstre her. Hvis jeg da går til designkonfigurasjon, så har jeg muligheten nå til å gjøre en del valg. Jeg kan endre fargevalget, som vi ser her, så nå på en måte primærfargen her, på knapper og linketekster, lilla, den kan jeg endre til noe annet. Så hvis jeg for eksempel ønsker å endre den til rød, så kan jeg gjøre det ganske enkelt. Jeg kan endre logo. Nei, det kan jeg også gjøre, men jeg kan endre font. Jeg kan også endre tekstfargen på knapper. Det skal sies at man skal være litt forsiktig her da. Vi kommer til å garantere at løsningen når den er levert som standard er i henhold til WCAG 2,1AA, som er et krav. Men hvis man begynner å endre på dette, så må man også være litt obs på at man sørger for riktig kontrast og sånn på når man endrer på fargevalg. Men det er veldig mulig. Her vil alle språkene som er tilgjengelige, så her vil jo dansk og finsk også komme til når løsningen er klar, kan man aktivere og deaktivere hvilke valg som skal være tilgjengelige i nedtrekkslisten her. Man kan også sette hvilket valg som skal være default eller standard når en bruker besøker siden. De kan alltid endre språk, og det huskes da ved at det bevares i sesjonen til brukeren som besøker. Videre har man muligheten her til å endre på disse linkene som er på toppen her. Hvis man ikke ønsker å kalle det det samme som vi foreslår, så har man muligheten til å endre de tekstene. Man kan selvfølgelig gjøre det for samtlige språk. Nå kan dere se at de oppdaterer seg, og hvis man endrer på denne nå og trykker lagre, så oppdaterer man for svensk. Man kan gjøre det samme for norsk eller engelsk. Man kan laste opp ny logo. Se. Da kan jeg bytte til en litt annen logo. Trykker på lagre. Så er det veldig raskt utført. I tillegg så kan vi endre titelen på hele siten. Vi kan selvfølgelig endre bunntekst for ulike språk, og man kan legge til ulike linker i bunnteksten som vi så på. Man kan ha forskjellige for ulike språk også. På startsiden så er det tilsvarende. Da snakker vi egentlig om, i første omgang, så snakker vi om denne seksjonen. Her kan man endre på den teksten som vises her, og man har også muligheten for å gjøre litt tekstredigering. Slik at man kan legge til linker, legge til fet, kursiv, underscore, tekst og så videre. Her har jeg valgt å egentlig ha en kort tekst, og så linke egentlig videre til denne
About-pagen, for der vet jeg at det står mer informasjon. Så her kan jeg ha en kort introtekst, og så kan man da gå videre inn hit for å lese mer, hvis man ønsker det. Her er denne highlighted saved searches, eller snarveier, som jeg kaller den. Her kan du legge til disse linkene. Det kan være en linke til siten her, med kriterier for å, som er utført i et søk, eller det kan være direkte til en sak, eller et dokument, eller et ærende. Eller til eksterne URL-er. Man kan også skru av den hvis man ikke ønsker den i det hele tatt. Videre så kan man spesifisere tekstene som står her, tekstene som står innenfor søk, for å gjøre det litt mer spesifikt. Under innsynsdelen så har man muligheten til å sette opp hvilke tekster som skal stå her, og hvilke tekster som skal stå for hvert tilgjengelige valg. Og det skal sies det også at vi har på planen vår å legge til flere valg her. Blant annet digital post. Her venter vi litt på noen utvidelser i innsynsbegjæringsmodulen for å støtte det. Og det samme egentlig, vi ønsker også å legge til muligheten for å søke om innsyn i enkeltfiler direkte. Men det venter vi også på noen forbedringer i den tilhørende modulen for å kunne støtte. Så her kan man egentlig redigere det meste. Man kan sette opp hvilken e-postadresse man ønsker å motta innsynsbegjæringen på. Og det, da snakker vi egentlig om en mer sånn en pent formatert e-post som sier at denne har søkt om innsyn i dette, som kan sendes til kommunen sitt postmottak. I tillegg så ønsker vi å legge til her muligheten for å konfigurere denne e-mail-scanner, slik at man da kan konfigurere selv automatisk import av innsynsbegjæringer hvis man bruker Information Act Request-modulen. Og sist, men ikke minst, så har man muligheten her til å konfigurere en sånn kvitterings-e-post som sendes til søkeren etter at man har klikket på send her, og det har gått, blitt godkjent. Og siste her er at man i tillegg på denne siden har muligheten til å konfigurere disse spørsmålene og introteksten, rett og slett. Og der kan man legge opp forskjellige igjen for hvert enkelt språk. Da. Nå har jeg tre stykker for hver, men du kan ha fire for norsk, en for svensk og åtte på engelsk, for eksempel. Okay. Da er det siste jeg ønsker å nevne kjapt her, nå går jeg litt på overtid, og det er konfigureringsreglene i 360. Og her ønsker vi nå å samle alt på et sted, som jeg nevnte, og i Public 360 så kommer det til å komme et nytt valg i 360 Admin, hvor man kan konfigurere følgende. Så generelle konfigureringsregler, som for eksempel utsettelse, publiseringsintervaller, så man kan sette opp ulike datointervaller man ønsker å publisere fra. Det ligger på toppen av de øvrige reglene. Hvor lenge informasjonen skal ligge på OpenGov. Her står det 12 dager, det er litt kort. Men typisk her så ville det være snakk om måneder eller år da. Og hvor lenge man skal kunne søke etter et navn, for eksempel i avsender-mottaker-feltet. Og sist, muligheten for å vise i 360 om et dokument er publisert eller ikke, eller en sak er publisert eller ikke. Under sakskonfigurasjoner så har vi sak og dokument, egentlig, de er veldig like, men det er egentlig noen kriterier som er ulike. Har man noen overordnede innstillinger som går på publisering rundt titler, hvis noe er unntatt offentlighet eller ikke. Har den offentlig titel? Hvis ikke den har det, hva skal vi sette? Også om man skal vise en sånn generisk skjermet titel for alle skjermet dokumenter, saker eller dokumenter, uavhengig av om de har offentlig titel eller ikke. Det viktigste her er egentlig publiseringsreglene, hvor man sier hvilke arkiver, hvilken sakstyper, hvilke statuser, tilgangskoder, avdelinger, klassifikasjonskoder, etc. som er regelen for publisering av dette elementet, altså det her tilfellet sak. Så her kan man egentlig skru av og på kriterier, og så, hvis det er skrudd på, bestemme hva som er grunnlaget for publisering.
Og så over til dette vi kaller for publiseringsmetoden. Her er det automatisk, fullautomatisk publisering. Så hvis alle kriterier er møtt, så publiseres det automatisk. Man kan også selvfølgelig ha den delayen jeg snakket om. Eller man kan velge manuell publisering, og da kan man velge manuell publisering av alt. Det vil si at alt havner i det her publishing dashboard. Eller en kombinasjon at kun det som møter disse kriteriene, akkurat nå så har vi kun sakstype og tilgangskode, men vi kan også velge å, vi tenker på å utvide dette med flere parametre, men at de som faller under disse reglene går til manuell kontroll, mens resten publiseres automatisk. Og vi har tilsvarende egentlig for dokument, så jeg hopper litt over den. På filkonfigurering så har vi mulighet til å si publisere fil eller ikke publisere fil, publisere skjermet fil eller ikke publisere skjermet fil. Og så har vi muligheten til å definere hvilke filformater som skal publiseres, samt rekkefølgen. For eksempel si at offentlig variant av en fil har presedens over arkivformat, selv om man kanskje tillater begge. Så har man også muligheten til å kun publisere filer hvis enkelte kriterier er oppfylt, så igjen gir mer granularitet i forhold til filpublisering. Og det tror jeg kanskje er spesielt viktig for Sverige, som har som vane i dag publiserer kanskje ikke så mye fil. Vi har også valg for kontakter, om man skal vise navn eller kun rolle, og da avhengig av om det er intern kontakt eller ekstern kontakt. Og selvfølgelig på toppen av det, hvis kontakten er skjermet, så viser vi selvfølgelig ikke navn. Til syvende og sist så er det en lagrekolonne her, og den fungerer slik at hvis du kun, dette kun skal gjelde fra med nå, så velger man det valget. Hvis det skal ha retroaktiv effekt, så velger man dette valget. Og grunnen til at vi har splittet det i to er fordi at hvis man går tilbake i tid, så vil disse jobbene stå og kjøre i bakgrunnen, og det kan være litt ressurskrevende. Så da har vi en jobb som kjører fortløpende for å sørge for at ting oppdateres når statuser og så videre oppdateres i 360. Og så har vi en jobb som tar for seg de større mengdene og kjører om natten, kort fortalt. Og da skal jeg bare ta veldig kort på det siste området, som da er dette publiseringsdashboardet. Her er altså alt som møter kriterier for manuell publisering havner i dette skjermbildet, og her er det et eksempel egentlig på hvordan det kommer til å se ut, vi er ikke helt ferdig. Hensikten her er at man da får alle elementene opp, og når elementet kollapser, så ønsker vi å vise så mye info at det gir nok til at man kan gjøre en initiell vurdering, om man skal gå inn i det, eller bare tillate publisering direkte. Ofte ønsker man bare å gå inn i det, da kan man ekspandere det, og da har man mulighet til å se mer informasjon. Og her har vi som sagt prøvd å samle egentlig all den feedbacken vi har fått, og det er ganske mye informasjon tilgjengelig i disse skjermbildene, men det er på en måte summen av de erfaringene vi har da. Så her har man muligheten til å se oversikt over hva som møter kriterier for publisering og ikke, og samtidig gjøre nødvendige valg direkte i skjermbildet for å være fornøyd og kan si publisert til slutt. Vi har også muligheten til å åpne i en sånn preview mode, der kan man se hvordan det blir seende ut på siten etter publisering, og man har også muligheten til å gjøre egentlig litt det samme, men litt mer i forhold til modifisering av metadata. Man kan også klikke på filer og se hvordan det ser ut, og også gjøre en modifisering av disse, og også gjøre maskering eller sledding da, av filene. Yes, og det tror jeg skal konkludere demonstrasjonen. Og da over til Lisa, som skal si litt om salg og pris. Oh. Takk, Måten. Hvilken demo. En magisk produkt ni holder på å ta fram. Det ser vi fram emot å kunne begynne å anvende. Har delingen lykkes hela vägen? Ska vi se så att någon får gärna göra tummen upp i chatten också. Så att det... Lisa, jag tror det är något problem med. Jag lurer på om du må dela ännu en gång. Beklager. Kan ni se mina bilder? Jag delar din presentation en gång till. Okej, okay, då gör jag det. Så.
Jeg har rød skjerm rundt min PowerPoint. Ser ut som det publisert. Perfekt. Ser ni min, ni ser min bild alltså mot den? Ja. Bra, då går vi vidare. Ja, det är rätt så kort tid kvar, men vi snabbar på. Jag har lite generell information när det gäller försäljning och försäljningssiffrorna och priserna. Det har kommit ett par frågor i chatten om detta och ja, vi önskar ju såklart att alla som hade moduler innan automatiskt kunde uppdatera till detta, men nej, riktigt så enkelt och effektivt kommer det ju inte vara såklart. Men om vi tittar på de generella termerna så är det här en moduler som såklart är skalbara när det handlar om priset. Ju fler användare desto billigare och lägre pris per användare. Exakt vilka priser som är, det här är både i svenska och norska, för våra kronor står ju rätt så lika varann just nu så att de här priserna gäller i båda länderna. Men här är det ju viktigt att ni också kontaktar er en kontaktperson, för alla avtal är ju lite olika, vi har lite olika möjligheter och framförallt att säkerställa vilken version man ligger på, ifall man kan övergå till den här modulen och så vidare. Så det är det stora observandumet här, att kontakta din kontaktperson för att få rätt information. Vi har också en generellt förtydligande. Det är att vi går ifrån 3 stycken moduler till 2 i framtiden. Så det kommer att bli en, vad ska jag säga, en sammansmältning av priserna såklart. Nästan så att man kan prata om köp 3, betala för 2 framöver, men riktigt så ska det ju inte gå till såklart, men det är tanken bakom prissättningen. Och varför, vad händer då med våra existerande kunder? Och vi gör ju en standardisering av vår produkt. Och vi gör en standardisering för att uppnå effektivitet. För att alla våra kunder ska kunna få en standardiserad lösning och effektivitet. Det innebär också att vi som leverantör kan fokusera på våra ansträngningar och förbättra och förnya våra moduler. Och därför kommer alla kunder att framöver som har denna också få den standardiserade lösningen. Det kommer framöver inte finnas någon möjlighet till stora individuella lösningar, utan vi vill gå mot en standard för att det ska bli så praktiskt och bra som möjligt för alla. Men vi vill verkligen att ni ska kunna dra nytta av en brantare innovationskurva än vad vi har gjort tidigare. För att det här ska kunna ta oss framåt och för att vi också ska kunna använda oss av färre förbättringsprojekt där bara en kund kanske nyttjas åt gången eller gynnas åt gången. Men ta gärna kontakt med era kontaktpersoner som sagt för att titta på det här individuellt, för det är ju mycket individuella lösningar som finns här. Vi ska snabbt titta på de frågorna som har kommit in, så kanske vi hinner svara på ett par stycken av dem innan vi... Ja, jeg har allerede sett over de her, så jeg kan forsøke å få svart ut i løpet av 2 minutter her. Så oppsummerer vi uansett alle spørsmålene og gjør de tilgjengelig. Og vil også da benytte muligheten til å være litt mer tydelig enn hva vi kan være akkurat her nå, kanskje gi litt mer svar. Første spørsmål her er, vil det som allerede er publisert på for eksempel offentlig journal forsvinne ved overgangen? I utgangspunktet ikke. Det er 2 forskjellige publiseringer, så det man gjør når man publiserer til offentlig journal i dag, er å kopiere dataene ut. Og de vil fortsatt ligge på offentlig journal. Så den nye løsningen er faktisk en helt separat løsning som leser live fra 360. Så de kan eksistere i parallell. Men her vil vi jo også, som vi har sagt, melde en end of life da,
på Public Journal i fremtiden, så det noe man må tenke på. Og igjen, derfor det viktig at dere kontakter oss, så kan vi finne ut av hva best fremgangsmåte for dere vil være. Kan vi publisere hoveddokumentet, men ikke vedleggende? Per nå så har vi faktisk ikke tenkt på det, men det et godt spørsmål. Vi har ikke lagt inn støtte for det. Men vi veldig... Det tror jeg at vi kan følge opp litt internt og se på om vi skal legge til støtte for eller ikke. Og hvis det ok, kanskje vi kontakter dere også. Du kan gi et kommentar på spørsmålet ditt om du synes det ok eller ikke. Skal vi se her, det var besvart. Vil den som ber om innsyn få en kvittering? Ja, det kan man konfigurere slik at de da får det er hensikten da. Hvis man aktiverer den funksjonen i webadmin eller i portaladmin, så sendes det en kvittering med info om hva som er søkt om innsyn i, slik at de har sin egen oversikt. I dag må vi publisere en hel dato om gangen. Vil den nye løsningen gi mulighet til å publisere og trekke tilbake enkeltdokumenter og saker? Det korte svaret er ja. Og så kan jeg heller gi et mer utdypende svar i det svaret vi publiserer, hvis det er ok, for det blir litt langt svar. Og så var det andre spørsmål, det er kanskje mer rettet til salg da, men vil denne nye modulen være kostnadsfri for oss som har disse modulene fra før av? Det toucha jo du litt inn på allerede, Lisa. Så det er kanskje besvart. Og det tror jeg var alle spørsmålene, hvis ikke jeg har missat noe. Jeg tror også at det var allihopa det de som jeg har sett. Så att med det så säger vi tack så mycket för att ni deltog. Vi kommer sammanställa frågorna och skicka ut dem tillsammans med den här inspelningen som vi har gjort av detta webbinariet. Och även med en enkät som vi gärna vill att ni svarar så att vi kan förbättra oss till nästa gång. Så ett stort tack. Ha en trevlig eftermiddag allihop. Hej hej. Tusen tack. Ha det.